Sånn foregikk lukking av boksen i mange år. Dette var tidkrevende arbeid. I fabrikken var dette den største flaskehalsen i produksjonsprosessen. Det var en gruppe med loddere som hadde ansvar for å sette lokk på boksene. På en dag klarte de å lodde ca. 600 bokser. Det betyr at de brukte omtrent 1 minutt per boks. Rekorden var 1000 bokser på en dag. Forskjellen på hastigheten på lodding sammenlignet med legging var ekstremt stor. Resultatet var at lodderne mottok mer enn de klarte å holde tritt med, og måtte jobbe mye over tid. Det var flere personer i hermetikkmiljøet her i Stavanger som diskuterte hvordan de kunne effektivisere arbeidet eller lage en maskin som kunne overta loddinga. Rundt 1900 ble det oppfunnet og patentert 2 ulike falsemaskiner. Maskinene gjorde at man kunne sette lokket på veldig raskt, og man økte produksjonen av sardinbokser. På en dag kunne man lukke ca. 7000 bokser per maskin. Maskinene ble stadig bedre, og i dag kan man faktisk lukke 4000 bokser i timen.